Hei, jeg heter Roar. Dette er Diva, irsksatterfrøken. Og nå er tiden moden for å lære henne øvelsen innkalling. Innkalling er en kjempeviktig øvelse for alle typer jakthunder. Da kan du, som jeger, selv bestemme når jaktdagen din er ferdig. For å lykkes med øvelsen, så er det viktig at vi har god kontakt med hunden på forhånd. Vi starter med at jeg gjør meg interessant. Du bruker navnet hennes og kom-kommandoen. Og samtidig kanskje rygge litt vekk, gjøre meg interessant. Og få ut til å ønske å komme inn til meg. Når frøkene da kommer inn til meg, så skal det så klart da være masse ros og kos og godbiter. Diva, kom! Fint! Bra, Diver! Dette er måten å gjøre det på når du trener innkalling på en valp, slik vi ser det. Du kan også gjøre det på andre måter, men da er det avhengig av at valpen og unghunden da kan sitte fra før du starter øvelsen. Vi kan prøve det samme på den frøkene, en annen type å gjøre det på, men da er det sitt som er utgangspunktet før vi da tar innkallingskommandoen. Diva, sitt! Bra! Fin du er! Da har vi trent litt innkalling. Vi har prøvd to forskjellige måter på Diva. Jeg vil si at begge måtene fungerer godt. Det er litt avhengig av om du har lært deg sitt på forhånd. Og litt avhengig av hvor god kontakt og hvor godt samarbeid du og bikkja di har. Samme her som på sittøvelsen, så er det viktig å ha timing. Det er viktig å tørre å by litt på deg selv og gi masse ros. Alt skal være moro når vi jobber med nyinnlæring av en hund. Det er kjempeviktig.